Det er opptrykket når i Klaksvåg 27. januar 22. og 24. Og til jeg samlet var vi Olla Dahl, lærer når i Klaksvåg, om dans og dansespøl. Vi var jo begynt til å snakke om disse dansespølene i Olla Dahl. Ja. Nå er det så løsende at dansespøl som slik kan man kanskje bo ut i tvær parter. Hese så vidt dansa og hava og kvua til, eller synsja til. Yeah. Og de som man kallar for nirrespøl, den dømmes det er døgn og krumsakka og det er gjørst og er og andre spøl. De så kallar jo dansspølene som nu er brukt til sjokken til. De er velkjent og gamla tjeta og Santia dansor, banda dansor och så har du ätling. Till oss nu kommer jag på i som ett dansspel. Annars var det ett spel för att ta in i mitten ung folk, mitten bötten. Där är det spalt och i bönen. Så rider jag ätling. Till imest som folk dansar i spölen, för jag ser det som det är, tror jag som dansar där vi har ångest stev. No. Det är gänka, det kommer att suttja visst, eller jag har mest sett för att filma, är att som vi har inte stev till spölen. Men jag har tjocken, här har jag alltid lagt detta att ha stev till. Alla de spölarna så vitt spelar. Till sälja gamla tjeta och nekon byggdom som i behöver inte vill dansa med stev. Men här är inte åkken vill dansa med stev. Och vi inte, som sagt, lägger oss över detta och halta varvöjda te. Ta det inte dansa med stev. Ett av så sa att ni tar bara gänka. Ja. Anna kvart beinne, sagt. Ja, ja. Det var bare djent. Ja. Og hvor er det? Hvor er det gjør det? Og hver en bygden, vet du hva en bygden gjør det? Jo, jeg vet til dømes, så er det jo i Sumpa. Ja. Her er vi selv veldig, altså, som gjester, tja, døgnene, så er det jo, vet du hva, dansa, gamle kjet og teg dansa det. Slett, altså, ikke hvis det er sammen med smittjere. Det vil si at Klaksvågskynkar og sumpungar ikke få dansa gammelkjøtt sammen. Det kunne det naturligvis godt, hvis det er... Hvis det er... Ja... Nei, jeg skal hva jeg nå er. Ja. Men... Ja, altså... Og til at man har stev, det gjør til at man fær, alt du kan fær i vår og gjør et annet ting. Vi kan ha godt fær i vår gamle kjeto, og i vår og til dem samtidig dans. Ja. Tror jeg vidt. Du vet, her var stev, så begynner vi samtidig dans, hvis vi stev. Og da fortsetter å danse? Det kan ha godt, stopper ikke opp, altså. Det var ofte, man kan stekke, ja. Stekker, men man kan altså, holde av fra. Ja. Og så gjør vi på samme måte vi bandet dansen. Her har vi danset litt rundt, og ganger så inn, og altså inn etter gulven, og bøyde akkurat under, og vi stev i alle tøyene. Men nekva stedet har vært så løsner at hukse i at det har vært avhuskveier som har vært bunden etter de nymiske dansespølene. Ja, det kan godt være. Vi tar alt det her i Dagsvåg, som jeg vet om. Kvøye til gamle kjøtter. Med bror i leder med fare. Ja. Ja. Det er ekkert høyskante totter av kveie. Og det er ikke så lengt helt. Det er nok så strevig å danse av gamle kjøtter. Og nok det er nok strevig. Man krever det å være altså, i takt at det tøyene. Og så til
til samtidans her har vi brukt Flemo Bernhardsson til Øysnøt, vet du hva jeg er, men til alt, til en egen lengt. Vet du, just det så alle sånne at vet du, jeg har stegget, da har vi kommet attor til okkar egna merka. Ja. Så det er det jo pæt. Da er ofta nøy, vi skal gå. Altså, for fløyre pøren igjen at det så langt blå ut der. Stadig kommer rundt øyne for. Ja, ja, rundt øyne for, rundt øyne for. Og vi tar var til bandadans brukt torsestøter. Her var kvøye en annen 25 år. Ja. Og så til Røy Etne Tejo der. Som, til sin egna til. Til sin egna til. Men til nevnt og det her, her var det, vet jeg til om at jeg har brukt av myntligvis dansespøl, jeg sier her fyra som vi nå snakker om, til dømse funnet. Hver? Og i Fomuncha? Ja, ja. Det var det. Og det var på samme måte som... Ja, ja, på samme måte som... Her er vi så slekt deg, på Berge, og... Og vi rønner halte nok så vel på at her. Det er gamle her når... Og det var jo så øyne samsværet vi... De som gjorde fukle. Ja. Her danset i øyne. Annars i Norge, ikke? Ja. Her var det danset alltid vi stev. Men hinne spölen, nere spölen till dömes. Det var ofta, och i mått och måtten är att de hörde till gammarna att dreja då inom. Och som jag dansade en natt eller en högst natt så var det ofta så att det var en ägg för äldre folk som inte orskade att dansa att att togina. Böten före ju sång och myntliga tog. Men jag lärde sig att släppa upp att tølge om morgenen, da jeg synes ikke nødt til å vite om danseren Jack. Og da kom til øyne koner, eldre koner og menn, men så sov i nattene, komme og i dansen, altså gjeranskløtt, er det fjordtid til det. Det gjør jeg så da, men det er bare hjemme av hus. Og det var ofte stått litt da, og da var det her skjer nede i spølen til noen Andrea Duino kommer frem. Ta var det bägge hese bötnen och det gamla som var det samman. Ja, som var det samman, ja. Men jag hinner kanske som hade dansat alla nottena, ta var det förändra fjärda sjus och kanske tågat öron till här och slottlagar i sig. Så det var öll högt och ivet i öjna. Och det är det jag dyn då. Det är jag sådana fyrelse att dröntgenir lötta sig að knæ framafyrir hver svina gentu som hei lagt sig að knæ. No. Og hann er rettjú í rett. Og fralöjtjinn tóra mittlinn hann skulle vera svo að hei kundu fóa að hei kundu rætta rökka til varann að få tíkja annakvæmt í hóndina hvern annan í hóndina. Og svo vi og vi så närskast det själv och då vi att här och ett eller annat mina spel alltså mittlen dig och slutade med det att det kom så när att det låg och knöj ner med knö med knö ja. Och så är det här att det för att säga heter det här som det skulle gera detta det då in. Det tog och krosskasta av armarna för varandra. Alltså femtost. Vi har krosskasta armarna. Ja. Det är vad jag vet. Ja. Och dronkeren han säger to est mot voiv och to blust mot voiv. Og så skal det gjettan svære av til aller kæreste møyen. Og så kistes det. Og så røste jeg opp, og så var det spælen i. Og det var naturligvis frakt, altså ikke jeg sier imensk og kistes. Det var jo ikke vant, det var tøyen, jeg mann sånn der,
åpenløst kjeste hver annen. Så fikk man lov å gjøre det lukket som her? Ja, her var det som, her var det som til at man er lov å gjøre. Og æsne, det kunne være koner og menn som slett ikke var var kjøen, allikevel som... Ja, jeg forstår. Ja. Men kromsakka, det var noe helt annet. Det var også nere i spil, og det var frem at han hatt at dronjen er sette seg av bøtjen. Ja. Det var vi vetjen. Og det skulle være pæreier, så det snarere, at en dronge skulle være stekker, møyre enn jenta. Og så sette det seg, og bjør av oss så hver sin er jento å komme og sette seg under. Til å si at han ikke skulle sette seg under hver sin er jento. Og så valgte jenten her naturligvis. Han drang som hun kanskje er mest hoa eller tokka til. Og så sette seg av knøyene. Ja. Men jeg hadde heldig at det var et rom der. Men det er så alt var kommet å sitte. Så ganger det en sted etter. Og han teker så en røym. Eller et snøre, det er hva det nå er. Og be så drønkene rette håndene frem. Høyre hånd frem til dem sin dag. Det er hva det er håndet ved. Og så slår han trøyslø og i hånden av kvarje. Men nå rådde jeg om ikke å kveppe seg vi. Til han som kveppte seg under hans lene, han miste jentene til han som slå. Ja vel. Og måtte så selv ta slå. Gjenge steker og slå. Og så tar vi helt det frem. Og til å si at jeg tar støke som høtte slia hendan hatt, og det er vunnet som er gjent og hendan hatt. Tar slå på ondan nu av det slittner. Og kunne nå sida og hona ser vi gjentene av knøvene og hittje etter med han hvordan det lager og fell frem til hinnom. Og til enda jeg som løn tiltar var det at jeg fikk valgt i en kass fra gjentene. Så det er sånn minnes de at de har spalt deres herberg i spølen. Og hette var tiden vi vidt til å spille? Jeg har ikke vært vidt til å spille etter her og kromsakker, men jeg har sett det, jeg har hørt det. Ja. Men jeg hadde inn og tar vi selv. Ja. Og det funnet ikke? Og det funnet ikke. Men dette her kromsakker, her har vi finnet ikke fra fokle. Jeg synes jo. Og som sagt, jeg har sett det spalt. Men så er det som er det gjørst, og det må jeg si at jeg har ikke finnet å vite det, men det er en møvelag, jeg har vært rønt etter det. Det er møvelag at jeg kan få det om kanskje ikke så lenge at du har sin oppskrivet fra en arkon og gamle arkon ufokle. Eisen ufokle? Ufokle, ja, som når man er ved i brønne uforsvar, ja. Og hun er ikke, man sier, sløver noe særlig, men allikevel så har vi tanket for. Hun bor jo forresten når det er sånt. Ja. Alltid bare for å snakke med henne, så. Ja, for å få etter det. Ja. Dette her kromsakka som dine finnes jo ur fotlen. Ja. Dette falsk som dine finnes jo fra disse falskene. Ja. Vet du hvordan lengt opp i tøyen hadde vært brukt til fuglene? Ja, det vet jeg nok så vel. Det hadde vært brukt oppi møte, jeg fjøret det. Ja, oppi møte krøyne? Ja, oppi møte krøyne, ja. Og det var her som enkast er sett folk litt og gjør vårt og kom inn i klassviker. Så ble det litt danser etter, ja. Men allikevel så livet det her.
Då sa var resten nu en dag vid en kona som jag vill göra en brittlev här ute i Bokle. Och det är att det är att kromsacka. Och mat och maten. Nu för Karsten. Och jag vet. Och var det? Ja. Så att det är inte borstor som spelar än här. Ja, men så är det jag ser här dansespölen efter som vi snackar om. Det som vi skulle filma kväll som klassiska dansfällan hans. Ja. Hur ser det ut kom jag att tidigare för att dansa dansspöl? Ja, det kan jag säga det så väl. Det är... Det kom faktiskt ut... Vi var bottnen ner till Esbjerg. Det var för en kaffel där i Esbjerg, Bjerg som jag var i Åke Nyor och Trimund. Fyra år så igen, ja. Det var. Och så huxade vi till att det var ganska så torrigt lite bara att kvöva. Ja, men en annan använde jag ringde han sen, ja. Och det. Då vi visste till att vi skulle upptracka idag, som man kallade det. Nu, jag visade det fram. Jag visade det fram, nu kallade det sådär sådär. Att, alltså allmänt. Så att vi tar också TV. Ja. Vi var så på en nyhet till Ripe. Det här var en blomsterfest. Där hon var. Och det är ju en oförvarsla för att Ripe. Allt om kvar vi här kommer samman. Och här börjar jag vitt. Hela blomsterfesterna. Mm. Vi nere spöl någon. Det var vi var på i när var så på innan här. Så det här var nog så. Jag bor nu nog så under. Brukar till isen nillespöl. Hade bä dansespöl om det. Nej, nej, dansespöl. Det är inte nillespöl. Nej, det är dansespöl. Ja. Ja. Ja, det är naturligtvis ofta kallat bä dansespöl nillespöl, men nillespöl det är faktiskt det här som jag nämnt det. Men dansespöl är det inne. Och så har ingen danser väl till. Ja, man dansar till dansspölne, men man ger nederspölne sådär som sagt och vet. Hvordan lærte du ditt dansspölne? Var det tiden som du har lært? Nei, til aller fleste med her. De var doet der fra fyrt av. Och harst och satt det och så. Vi tar att det kom nästan sen och fra. Då dömer sig och fokle och funnit inte. Jag och skärre. Och jag och kone. Jag och herra och sånt. Och jag och jag och svinne. Alla ödna bygden här norra och sin hus. Så att. Och jag och sin hjärn och klagsvåg. Är det mest erbyggda folk som är i dansfällan? Nej, det ska jag inte säga. Det är bara folk som är flytt. In och föräldrarna flytt in och så är det nu. Akkurat. Ja. Alltså bergen som är flott bergen. Annars har vi limer och alltså röda norra som kommer. Ja, men nu menar ni det som byggt här och är då och i dansfällan. Ja. Det är bergen folk som är och bor. Alltså då är det också som är och kommer. Nettopp, ja. Just det, ja. Har de själv dansat dessa dansespel och mycket förr när de kom i dansefällan? Ja? Nej, det kan man inte säga att det var just. De har dansat onkel och men jag har varit här och i Klagsvåg så jag nu känner och fjöret. Och jag fyllt äckliga väl vid, alltså, sälja, men dansar vi inte. Men det händes ju anket då, att man tog Sandia dans och till dömes banda dans, ja. Anket då, och nödjar, ett annat jävla kvöld och så lavint och så. Och i allmän dans. Och i allmän dans, ja. Och det gör jag vitt, dömes, tar vitt av allmän dans, det röjnar vi alltid att få att det visar. Det är unga folk som ser oss fyrt. När blir det att göra det? Ja, det är ofta att man ändrar.
Ja, man ska ta det till mycket så. Det är mycket synd det fast ju och man ända. Ja. Jag som att så där prickar ni ju det. För det är som efter det ta. Men det dansspelen som du brukar och i dansfällan. Ja. Är det bara så här som till namnet, din namnet nu alltså gamla kedda samtliga danser, bantadanser och så är det. Och du är ett link. Ja. Känner du en annan dansspel? Jag känner inte annan, nej. Jag har sett till dömes samtliga dansa och jag vill hålla till att det här lyckas nog så nej. Alltså främmande folkadans som man vill ha kommit. Hur ska han komma? Det vet jag alltså inte, men det här. Jag sa det att de som gjorde norra nu, det här gjorde våra norra nek. Det var nog så nek här som man kände i attor vid det här, ni ser. Samtidigt, hur han kom, om det är upproren i hian, att det kom i hian, det här. Så det vet jag alltså inte. Nej, det vet jag inte. Men det här var imenskrull som inte är vanlig annars. Ja, jag vet det, ja. Men hade intryck av det att dessa dansespelare har varit dansa lika ens runt i alla bygderna här på Nordöarna, eller är det någon bestämt bygd sin variant som de har tagit upp i bruk i danseläget här i Klagsvik? Nej, jag halt inte är det var era näka här tror jag att det som vi dansar det är faktiskt från Ötlandhavn bygden som är hian och de doa Ötland som har dansat det och det är för att det är fullständigt naturligt att ha i mån samtidigt alltså till det ser klockan blir ju rent nej lär mig bara rent att bara vid tio så lätt då hörs nog så väl då. Men det är alltså slik då att det alla de som har samlats i dansfällaget de har utan vidare kunnat dansa dessa dansspel samman och det är inte någon som har mått ha lärt eller få som har mått ha lärt eller fått det lärt på nytt. Nej, inte lärt det på sig inte, men naturligtvis att träna sig samman det är alltid ju gott. Ja, det är något annat. Men vi har också nu folk som är flott till dömes. Jag vet att det var flera sumpa som är oförda dansa och då är groliga väl att dansa och är glädje för förkan dansa och möter allt jobb. Men det är alltid en. Det blir alltid en tvärlöjtje, en trobelöjtje, en tajta för att dansa ner i spölarna. Så det här är ett stev. Nej. Här såg det. Ett stev. Men alltså. Men jag har inte kvällt så tar man så inte oj, men nu är det något bättre att passa över kvällt. Ja, nej, visst det är det folk här som inte brukar stäva i mitten så hade jag Tesla fortsatt av att tog jag sin tag i film. Jo. Det är nämligen spännande att sådja hos läkar samman. Annars visst det ska vara. Alltså, som höjt, alltså en höjt i det höjla. Ja. Och fela är ju allt. Det är stående i fyraltrås. Och mest i fyraltrås. Och det enda mål var ju till att röjna av arbetet han förkade hans. Och vi gick på dammatan när vi tog och kallade något samman. Jag var i nögrun. Och så stående vi fela på dammatan. Att vi till fink och till allar äldsta. Vi bjöva åt öllum tajmon som var med mittlen trus och forsar till att komma att dansa vid jokken. Och tjejpes. Alltså, vi vet han här. Och så kom det. Så
som altså at hun aldri ble limet på en av veien og andre naturligvis kom ikke, men og her fengte vi så på en av veien en størst vi tar med eldre og hvor jeg har varslet vær så bjør jeg ta imot til varslet, vi tar varslet en av fra Mare til hva som lavet leier for alt og ta her var vi altså en ordentlig varslet og ferdig vidt etter og drekke, vil jeg si det som det men ikke, jeg vil mate. Annars sier jeg rekrisere launa tjokken, dømmes, at hun vann en dansekvalt, at med hva vi brenner hvis kjenning, som er overrekker, han kører seg selv vann ut. Nei. Ja, stender altså, og, så vidt jeg var, ikke brukt noe som, til jeg sier i øsene, og i fyrlesteren her, av fredskapasiteten, at det visste seg at den føreske danseren han var nek var veldig taltor av hessen imensko troar balkanon inn til dømes åndsdanser. Det jeg kunne tolerere åndsdans men jeg kallte akkurat først at vi fotla manna dans. Men jeg kan ha vera naturlig sett det var akkurat veri og høgtyr og til vannmark og steger men jeg halte ikke til han har oppbord til selv jeg sønneste var han til alt vis. Men ta i tid til stående av dansfellet når du kjente forhold, tror jeg. Hvordan var våre vi før skulle danse og i klakse vi ta? Ja, det var så, som jeg sier, det kom anket du jo. Det var anket du til grintvær, eller et annet jævla kvalt. Og det var så, det unge folk kom til ikke nær, det er ikke stev. Det er ikke stev, og det gikk så faktisk åtte han om og sinter blikk på med han. Og så må vi pula lukka gilt og lette han ikke ut. Så tog vi tjore på tammene der vi fjorde og fikk fædra bøttene og vi tatt debattene dans og jeg vet ikke, men jeg var ja, en tjej eller åtta år, jeg vet ikke hva jeg sier det, men en tjej åtta år hadde vi debattene dans. Vi begynte vi å små bøttene. Dans lærte stev og så. Og men så snedde det jauar, så kom ut av der høllen. Og det visste sånn at hun drev nekvæsen unge folkene som var korrektelig av veda løy å dansa til høllen her, og her ble så til ofte at det er folkene nøyfikk. Man ser at de høllene kom, man ber ut av de høllene, så mye høllene, så fimlager høllene, så skal høllene, så skal høllene. Her, ja. Så at han det var tvær vetre som det var ikke hadde tilslutning av vannet hans, så gav jeg det pæt. Men vet du, jeg har hokst om han for en gitt datter nu. Vet du, det er ganske man få, men at løya, hvis du falt sin. Det krever et øyne størst tål, et overført oppoffrende arbeid. Og så øyne å få han nærmere til å lære. Det kan jeg lære nok så kjøtt. Vøyser og veier, mye det, ja. Det kunne de. Men har det hent at det er folk blir en limer i dansfellene som ikke har overhøver ikke av doa stedet der dere kommer på? Ja. Og alt kan jeg si at vi har haft så av mindre gavar stål og nekvån folk som ikke har vunnet seg aktige limer. Men det er stia fele som slukt. Ja. Det er jo negve limer, man kan ikke godt sige en fjørtjall trus limer i fjellene, som omgang tog er kommet, og i fjellene i øynesier tog i tjuaren. Men allikevel har det betalt limer til alt, og stiger fjellene på tammaten, tog jeg, sindre penger skal man heve. Så funnet vi det på for noen annen så igjen, at Røyna Gjeva noen när jag ut när tattir och här savnar vi sälja allt det som vi blåar i vissen och i norröjden det kom ju vi tar givet fyra efter ut och här är alla den halda av fram och till vissen jag vill stå och omtöka vi tar printa
Ja, vi tar prenta opp på 1000. Akvarion. Akvarion. Og vi prøver jo 600 fisk, men det er ferdig med en av veien, så vi tar nøyde til å prenta opp på. Og det er også jo akkurat jeg finner. Og selv er det fra danske fjellene rundt om oss. No. Som han fer, så det er besittningene og andre. Jeg har ikke rundt og spørst et nummer 2, men det er ikke en tisla på. Altså, hva er det nummer 1? Ja, 8, ja, det kom sånn at vi heftig og heftig 8. Nei, no, ja, det er 8, og vi ferder på gulvet 8, heftig 8. Og så 8, det neste, vi ferder på gulvet 8, heftig 2. Nå, så vet jeg. Det kom sånn, og det er jeg bare i utsendt. Ja. Men selv 2, det er jeg for å tro og fyre. Ja, men det er det her 8, heftig 2 som... Ja, ja, som ikke er, nei, nei, det er det. Og vi har hatt tanker om at... Jag gjorde det gjort att samla det gjort att. Nej. Teberg, visst, som efter jag. Du snackar om barnedans. Det har jag inte tänkt något tid på eller brukt något tid att det både nå blir tecknet med de vuxna i dansen. Dansar både barn och vuxna samman. Jo. Alltså vi gör det tajta nu här dotterstev, det lärdsystev. Vi drar inte alltid att vara en 3-4 vuxen folk att hjälpa dem först och främst och till den nära stev. Och taj och så, taj var det kommit så mycket längt att det är dotter stev. Så kom de äldre. Det ska det bli inte något, det började inte bli inte något kanske jag och förra stället något annat. Men så la jag vet att taj mig som dotter stev, alltså dotter jag hade att vara uppe i oj och en halv timme. Ja, så det var våre midlene, sier. Det var ikke at det var gjorde jeg glede for det. Men det var opptøkere også, som var bøttene band. Jeg var ikke alle bare en band som vi tar tid til opp på bøttene jeg var danset. Her ute, med en jobb. Det kunne være interessant å spørre litt om annen slags dans også. For å se hvordan det har stått i forhold til den færøyske dansen, altså engelsk dans. Hva tid var det kom i bruk her på Nordøyene? At det? Ja, å danse engelsk dans. Ja, jeg har alltid vært ved, altså, jeg talte til ja. Så jeg minner selv var at jeg som unger fiskere, først da jeg var gammel, vær vi en skip i her arbeting. Og vidt så får vi til dans her i Klagsborg. Det var noe kjent setu. Og dette var noe varer, dette var sommer. Da kom noen nordmenn her. Da kom her og følger sommerfølger til Østlands. Og det var alt han lave alt i noen trutjar, fyra dager. Og dansa vi. Og i Klagsborg var folklaffing i Ymsastien. Og da dansa det, altså, Østlands. Långt då. Ja. Det minns du väl. Kassas musik vad de hade till? Ja, det var allt harmonika. Harmonika. Var det textspel som var det? Ja. Var det norrmän som spelade eller var det färger? Nej, ja. Ösen och norrmän. Ja. Det var nästan en harmonika ombord i kvarion norsk om baten. Ja. Men det var goda kött att föra en kassjolle för det. Att spela. Og det var nekve gav oss bare særlig hukla fyr. Det var høyt og enn standtande. Jeg hadde dødt vel å spille, det minnes det vel. Og her også nekve Klagsborg. Har du selv danset engelskdans mye? Jo, som onkel danset jeg, altså det som kallte jeg for vals og reinlendere og stepp, alt det her. Det danset å ta. Kan du nevne disse dansene som du brukte den gangen? Vals, Reiner, Stepp har du sagt? Var det flere? Nei, ikke ta. Så Jeg hadde ville til å si om det var flere senere, synes du sa, flere sorter, slagdans? Ja, altså, ja, det var altså reilendere, og det var polka.
Og så var det steppur og... Og valsur. Og valsur, ja. Og valsur. Uh-huh. Jeg tenkte alltid det var nega annet tar. Hvordan var disse dansene gikk før seg? Valser, det var jo, du danste bare rundt antageligvis? Ja, ja, jeg danser rundt, ja. Altså, ordentlig, ja, ja. Regnet det? Regnet det, det var et tema før utfrakkeren øren, og så kom han sammen at. Og så gikk han fort rundt? Ja, ja, ja. Steppet, det var jo, det er jo faktisk å steppe, det er det. Ja. Her er det altså en variasjon, du steppe, det gamle, det er ikke. Folka da? Ja, det var etter her imenska, altså. Ja, nu var ikke bare navn egentlig, så jeg utviklet seg, men det var altså... Jeg sette inn toppet i høyne. Ja. Var det polka? Nei, han spør om det polka. Ja, jeg spør om det er polka. Ja. Men det, altså, det var det som dansa. Var den toppen du hørte dansa her? Ja, ja, altså, da jeg var om mer seg alt og det. Ja, vel. Og altså, selv i fokklafir. Ja, ja. Det var det. Ja. Ja, det var interessant. Slike ting som foxtrot og tango slik kom senere, det ganger? Ja, det kom 17. Det kom, det var ikke fin seneste tredje på noen. Alltid her til. Og så kom krutje, og så var det andre mennene som faktisk dominerer av, og så danset der tanndansen, de tar danset. Og så er den søttene med blommer etter her som den fremmede for jeg, og den eldre i hvert fall. Kan du forklare mer om dette med overgangen ifra bare færøstdans og til mer og mer engelskdans? Hvordan det arta seg? Ja, altså, det som har gjort det, er at man er færen fra førerska dansen til landska dansen, til holdt visst givet til musikeren, til harmonikan, og så ljavførende som de bruker. Til lett å lære trinene til unge folk, og musikker naturligvis, det har vi jo spalter på. Det er en fyrt, jeg visste man skal danse før jeg kan danse, det er ikke mulig å danse før jeg kan danse, og da man kører til det. Og det fikk vi at han i gang til å gjøre det, at folk skal tøyme, han lær seg kveien og bare tids musikker. Det er nekker nemmere at han mater. Det er jo veldig. Kan du huske sånn som det er? Lik først er du brytloppen at et løy omkring veislene, det er skiftet mittel enskandans og førskandans. Ja, det gjør det, nok som jeg her i Klagsbøy. Det var ikke. Jeg var ikke til dømmel som, ja, man veisler var veldig brytloppen og er av veisler. Så skiftet det, grulene jeg i midlene. Det er nekva av min unge som gjerne vil hava anstand. Og æsne, til æsne eldre folk som de har vel å teka en vals, eller hva det nå er, ikke? Han blir han. Anskatt dans. Men kunne du tett til dans fyre kom i dansstånd til 20 år unge og danset til harmonika? At han sa jeg... At det var førske dans i middelen og sånt? Nei. Jeg var høver ikke. Det var bare oi. Det var bare oi. Det var varsler vi året fra vondet. Han var det andre eller hit? Han har vært andre eller andre, ja. Du sa at du minnes at det var dansa engelskdans i 30-årene når du var helt ung. Men var det dansa det før? Hadde du inntrykk av at det var dansa engelskdans før den tid, mykje? Jo, det var det. Altså, for min natur var dansa. Til dømes, det var i havn til dømes, her danset det jo ikke dans. Men jeg tykker vi ikke at her danset jo ikke dans, jo det er viktig noe annet. Nei. Det tykker vi ikke. Det var ikke om det. Var det mest på slike uformelle samkommer, tror du, at de danset engelsk dans i starten? Eller var det også brukt i bryllup så tidlig som i 30-årene?
här uppe i... Nej, i halvt, alltså i Brittleipon, i Tredoaren, blev bättre än sig förstanser. Jag ser ut jag byggt. Tills för nu, 17 tunnar till att dansa ansdans. Så jag fick en dömes grannformplater och tog ut. Tog jag ut, jag byggt dem här, ju vanliga för att folk ska spela. Tog jag här var inte som duttiga spela och sånt. Jag skulle ju spela dig om bergen ur Klagsvig och ägst ur Funnundsjö. Det är när sigeren som är vid Nekvastäs är bruka det som man kallar för Killingsvis och sådana går vi föreskundans till dömes Hjalmar och Hulta och sådana. Ja. Jag brukar det som sommarstäden. Inte så nek här när i Funnundsjö. Inte? Nej. Det gjør det ikke sånn hver dag. Vi tilte til at alle sjømannsbøyser og alt det som var kattende til, det var kattet vi for fauta trakk, og det domte folk ikke å få inn i dansen. Det var det var ofte til, vi som var ung, vi kunne godt finne på å danse der ute, de så, det var en brygg, en trebrygg här mitt i bygden och här var ju helt anmyndligt att de unga tog sig samman och dansade på det enaste kvart. Ja. Och ta och gissa vuxna kom fram. Jag tar en annan som jag finns ju fält ut av. Men så skriva det där av och så får man lära det där. Och det var något lättare att kvöva. Vi stev? Vi stev, ja. Ja. Men det var era bygder som... som får goda och du kanske nästan inte är till en sån här byggd och de tog en gott kunde medan med du stäckade jag upp och utlade med regnsmiget till ögonen och så kunde det gott sker och täcka till dem sju år eller siden jag skoade med land och det dejligaste pia som jag nämner kan den enhet Maria och det var ett dejligt namn och det dejligaste jag nämner kan alltså så var det alltså så som fullständigt jag alltså grep in och ja det blev chock för det ja det bryter öle vi kvägen ja vi kvägen byggt av att tätel dömes ja jag vet inte men det är så nämnda där men det är det nämnda så det är känt där för att säga det sådär så kör du band till fyra kom till nämnda där så ja det kan du gott så kör du fyra ja nu kommer vi att köra fråga. Till här vi sån imiska löven hon till. Jag har inte nu dansen gav av dem. Ta vet just chocken såna så lägga kvar. Och det var det frakt det här var då och ta var allmäntliga gåvor hur var sigelier och hampel men i alla matar. Så det är efter så får vi ut en tonor du gör just det ju det som vi ofta kunna visa att det är norraste byggde förr i norraste hus och så får det här och här är det tun om man finner så ofta blir det täckat samman och i tunen. Här är vi gärdet? Ja, nu är vi gärdet. Uppvig gärdet. Och här kvar Sigmund Lån han just var efter i tjocken att han har markat flöt då. Vi har en läge som jag hör sig av hörst. Ja, jag hörst läge, men inte kvöje. Inte täckväg. Inte till. Nej. Och det var här. Adam marskar flöt och haunar kongaborg. Det samma in i Janese. Var fler och ungen sorg. Toi atler farja harrar se ukka vo vita at andra slappa sita oi fri og sema stem. Det var ikke sikkert det vi kjørst. Nei, heldig ikke. Nei. Men han fikk også en støye fjall til den tunge fjall, og det var vi til lærne som vi kjent. Og det var bare man tok sammen her av kæt i tonen og nett som var nøy ved norra tjusefarge. Så det er et, som ofte var omtrammet.
hvordan er det vi, eller hvordan var det? La oss si at det var unger i fondet, vi danser. Hva er det mindre det kom fra Kiba? Nei, ikke mindre det Kiba. Her var altså en kone i fondet, og kallet for Gaila kone. Hun var altså en kveja kjempe. Ja. Og hun var nok så gommel, blir gommel da. Og hun, for jeg så kjøtt så danset hun den oppleden, så kom hun og sette hun sin stål. Ja. Hun orket ikke danse selv. Og det kunne gjøre det samme hver kveja det var, eller hver viser det var. Stoppet det opp tja mannen hun, altså, hvis det er han som ikke minst stil, han som kveja. Så var jeg bare å vente seg og hitte, så skjer hun og tror. Og døtter henne, hun Sanna, og hun var gift av en mann som heter Pauli Andrasto. Han tog til grunn av å kvå ta med henne, og hun kvæ alt ut sammen med henne. Så det er ikke bare sammen? Det er ikke bare alt sammen, ja. Men han var han som begynte. Det ligger også bedre fyre å kvå ta i mannfaldet begynne, enn det kommer til å begynne. Ja, takk kan godt være. Ja. Det er oavmyndig jeg ringt til en danser, at jeg er danser kua taikon hos kipar, dina kipar. Hvordan blir det til? Ja, for det første så ligger rødden, kvinnerødden, altså, hun ligger altså arbeidsen i en mannska rødd, det er det som skjer. Vi høyre at dømes ester jeg danser for at jeg tar ikke kipar, hun kipar oavmyndig av vel. Kipar åmyndelig av henne. Men det viser seg at man faktisk tenker loja fullstendig ut. Så det er en fyrig at hvis man hører teg og noen andre kipar her, så er teg vi. Og hun er vi i Østene, at han er vi. Man ser til Østene, det er en som heter Jenny, så sumpa. De får henne nok hitte henne ut her. Ja, snakker vi henne til henne. Ja, henne kjenner jeg, så vi kjenner henne vel. Hun kvøver øyla godt. Ja. Men jeg tykker ikke til at han skal på dine kjipa, så er det. Men han den her spiller ikke for meg. Maria? Ja. Eite, ja. Hun var, og synder arbeidsene, hun var altså, var gråmalt. Hun var gråmalt. Ja. Og det gikk vel til henne til at kjipa. Hun lærte altså åkken. Jag dansade och kvå i skolan och skola gången. Här alltså, det var det enaste frukost där. Vi vet det vi dansade här. Hon stod hon själv här och hjälpte oss att kipa. Och det var ofta så att när jag kunde dra ut och gå och dansa. Att män och folk hörde att komma. Kom inn oppe i skolen ganske nå, oppe i dans. Åh, ja. Ja, i skolen tog. Det var helt fantastisk, ja. Nei, hun, til meg sier han, at hun gjør et oppført arbeid, særlig for dere som tar var ung her, at dere. Det er aller fleste, man kan si at, som beid ut i å danse og kua, velvillig, at jeg tar meg som hun er under hånd. Og til er jeg til skolen, gjør det. Då har jag alltid gett så synderligt att vi inte kunde få till dömens förskandans och åka skola. Ja, hur kan man stå? Då får man inte. Man får inte löjv till det från min löjv. Det ska vara vöja hus, ja, det är så. Men det är till dömens att dansa. Dansa i filmlagarhötlån. Det känner jag. Så var det inte. Til, altså, musikk til. Det er alt for noe så leie. Men det må bare ikke være forhold til danser, så er det jo galt. Helt du ikke er vi å brøytas nå? Ja. Det er en innstilling til det. Vi vet at vi ikke lager å ta opp en av stans i følgen og gjøre en skole av. Ja. Altså, vi hever i havn. Her var vi et stevleik, som vi kallet det. Ja, ja. Og her er føreske danser. Jo. Og jeg har bare, altså, nå har vi det selv, jeg har bare en fører utfyr, jeg får eldre enn her. Jeg var sagt nei, eller vi unge var nesten vondt da. Nei, jo. Var det også sant her? Jeg vet ikke noe, nei, det kan godt være. At jeg kunne være
vi tolererer. Men jeg halte sjølvor at jeg var ikke for nekker til å komme av tøymathalvene. Ja, stein fire nekker var sånn her, jeg vet ikke hva, man lettes opp på noen, man lekker inn av tøymathalv, som vi behøver ikke, og ikke vi føler det gjør. Når vi var ute på sand nå i år, så var det en del voksne der som fortalte at de hadde leker, noen leker som båden, ikke nettopp dansespill, men slike som de sång til og gikk i takt eller danset til på en måte. Det var det et valgt utskott. Ja, de hadde et spill som det var veldig enkelt for småbåden. Og teksten jo er sånn som ett var ett utskott, andra var pottabåd, och tria var utskott eller inte. Tria var en rövare och tinte. Rövare och tinte, ja. Sälan var utskott eller inte. Så ska jag sätta dig, hur ser jag din där? Så ska en eller annan vända sig om en inte, i min kärlek. Ja, hur ser jag den senaste reglan sett in? Men nu. Jag kan inte komma att arbeta med nu, men hur satt det? Det satt så. Första var ett utskott. Eller en var ett utskott. Yeah. Andra var ett pottabrå. Tre var en rövare och tynkje. Yeah. Och så ska jag, så nämnde jag namn. Ja, vänta så om en inch. Ja. Jo, det var sådant också. Ja. Du brukte det här tog? Ja. Ja. En år. Har du funnit det? Ja. Det är smalt vid en år. Hur var läget? Hur så såg du det? Minnas det inte? Ja, det minnas jag nog. Men nå. Altså, faktisk var det ikke noe lært. Det var det skjaldt, faktisk. Det var det som var skjaldt. Det var mye munntån. Ja. Altså, ett var det pottabrød, annet var det utskott, tida var det røvare, tinkje, sæla, man husker det ikke, så skal handelhån, vänta så här om det inte. Alltså det blev faktiskt sagt, inte vi bojna i snäck, något som skjallt in i er. Ja. Till de som ser mer gott och loj, ja, akkurat. Det är skjallt in i er. Man måste ju också annan vid det, det är alltid bestämt som man har alltid också stått. Ja, minnas det inte. Nej, det är tv som man inte är förberedd där uppe. Ja, nej, tack. Nu känner du som bara du som pratar. Känner jag, ja. Så kom man. Vad tid var detta var brukt? Vad sa du anledningen? Nej, det var allt. Det var bara inte först. Det måste inte dansas först. Nej, inte det som är att dansa först. Det måste man inte. Nej, men du menar inte dessa band. Vi får höra, menar han. Nei, det var ikke, og jeg mente jo at det danset. Nei. Det var bare mye vannespill. Det kunne være den der som helst hadde funnet part. Ja, det kunne være den der som hadde spalt og så. Ja. Ute, ja. Alt ute, ja. Var voksne med på det noen gang? Nei, det halte ikke. Det minnes jeg ikke til. Var det sammen med slike spill at denne Roja Edling var brukt av? Er det at denne Roja Edling? Ja, nettopp. Det var sånne spøen. Det var ofte ute i bøen når man spalte. En tøye man har gitt, et eller som er som jeg sier, så er brunnen i her. Det var jo... Det var en lek som jeg så de gjorde etter vi sluttet i årskveld, og det var en del de sette seg ned på huk til slutt. Ja. De svor fort i ring, og så sette de seg ned på huk til slutt. Nei, det kan ikke minnes. Blod, brille? Ja, det ble alt og smalt. Og ikke man har merket? Ja, teisbollen, ja. Det var slåmann av hverandre, så rann man rundt om. Jeg slipper batter og blåss. Det var det. Kjære havre. Kjære havre. Ja, hvem skal havre binde? Ja. Det spalte jeg også. Hører de sammen deg også med dette det samme sløye? Som...
Men ser her... Altså, ja, man stod opp. Altså, sker ikke det havre, hvem skal havre vinde? Det skal alle kjæresten min, hvor jeg, ham eller henne skal vinde. Jeg så ham i aften i det klare måneder. Nei, jeg kan minnes ikke meg, men så er det første gang la det gå. Andre gang lige så, tredje gang så tar vi han og putter han gryten. Det handler om snett. På samme måte som bror Billy, altså? Ja, nei, altså, ja. Ja. Men det her skjer i havre, og ikke man har merket og sånne. Har du det samme vi i sånne her spølene til dem, sånn, Røy Edling og hit? Altså, jeg vet spalt det. Kvæstum anna, eller? Kvæstum anna, ja. Mm. Ja. Ja. Det var, det viste seg ofta til at man skulle fra Røy Edling. Det var nok så ringt å få folk til dem, tog jeg at bøten, da var det blikk vi fra Kvarnøren, inntil jeg er det der. Man kan ikke tanke seg til, då dömas en kvadrång till en sån här kissa. Eller en sån här jenta som en kissa, känner du? Och så dansar vi igen i ett lag en enda. Det ständer ju ett höj som uppskriver en. Så det här vill inte vara i öd som funnit på att det är onkel kan slå sig inte fram liksom. Tror jag att det alltid så få folk som river ett länge. Akkurat. Har du varit med på själva den regeringen? Som unger? Ja. Ja, det har vi jo vært. Som unger eller som barn? Ja, som barn, ja. Jeg tatt også, det var noen som snakket om at de hadde spesielle leker de brukte på juletrefester, eller sammen med å gå rundt juletre. Nei, altså, juletrefest. Her ble det dans om juletre. Ja. Ikke mer. Hva er det brukt om jula, tror du? Og her brukte vi det, altså... Ja, da jeg var løytel, da kom og hest her føresko sannsjene, jula sannsjene, sånn. Hvor man da var så hun aldri kvöld, det minnes det, det ble danset, og det ble danset av i stev. Så? Ja. Om jula, tror jeg? Ja, ordentlig av i stev. Så? Ja. Og særlig hvor man var så hun aldri kvöld. Det var det. Så det var ikke, det var altså når du ble følelst og man ble skrevet fyrt. Og som sagt, når jeg var i geiten der innen kjåken, det var altså stev, rytme og takt som man skulle bruke til beidl, sang og alt. Sang, ja, da man sang og... Det er så. Jona Møren som har jo sett, han er tydelig i stedet. Jeg trykker vi ikke om å komme da. Nei, han er ikke kommet da, men det er lukket som stev og jønn. Ja, det er stev og jønn. Jeg trykker vi, jeg har gjort det. Men kunne det forekomme om han danser en amintelig en jolasolm i stev? Nei. Det gjør man ikke noe. Hvis han danser en jolasolm til dem, så tjekker man. Ja, må jeg si det. Men det minnes er grovelig av en, nesten av jeg blodet ring, ordentlig. Ta jo etter her til jævla afta klokka ring, bing, bang, bing. Mens ikke møte slag, ring, dansa kursing. Jo, det var ordentlig stev. Hva mener du med å bråta ring? Jeg bråta ring til, men det er femmanns kjørte på jævla tre, jeg mente jo. Jævla tre, jeg gjør mye. Nå, så var det affære inno. Ja, til at man bråta ring, så fyrer man inn, altså i ringen. Ja, det er bråta ring. Jeg forstod ikke dette siste, hva... Nei, han sier jeg bråta ring. Ja, men... Altså ringen... Det kunne man ikke gjøre ved juletreet. Nei, men de som var førått. De sa at det var noe de gjorde. Du sa et vers, og så... Altså, ja. Jeg sier til at det var så mye gav takt ut, og så mye gav danser ut, at man er i hoa bråda ring. I dette... Og i sin her, ja. Ja vel. Ja. Var det det samme som du snakket om før, tidligere, det verset? Ja. Ja, nettopp, ja. Og tar man begynner å kvei og tar begynner å genga vel og ja, så bryter man ring. Og det er gjerne at han som kjipar bryter ring. Altså, hvis det er så onkel naturlig som da man var kvei vel, så kan han finne på at vi vekst av oss og at han bryter ring.
At det er en stor kunstor halt i et eller annet for danser, og her ligger noe helt fantastisk atanfidig, altså noe sala, djupt sala litt atanfidig i forrige danser, men altså lever fullstendig i ødlen og i kveden og fevnen og alt. Man vet ikke av det, altså, for at det er altså, som man kaller for ukjent himmel. Det er det, ja. Kanskje dette er et lagelig sluttord? Ja, skal jeg gjøre oss visen her? Akkurat som du vil, ja. Vi takker for samtalen, Oldal. Jeg vil ikke takke for det, Oldal. Det er som Anna spurte av banden til våre, Paule Nilsen, Egil Bakke og Eion Andreas. Kanskje du skal spørre, ja, for meg... fødselsår på bandet? Hva? Kanskje du skulle spørre om fødselsår som har det med bandet? Ja, kom du si om når du var født til Olda? Ja, jeg var født til i 1915, 26. juni. Og i Funnage? Og i Funnage, ja. Hvordan har du bodd i Funnage? Jeg bodd i Funnage... ja, altså... Det var til pappa min, han var lærer i øye. Ja. Og han døg i 1920, og ta flyttet vi til å funnet, men er det født til å funnet ikke allerede av 1915? Ja. Toi mamma min vær, altså pappa min vær og funnet ikke, ja. Mamma min vær sånn han og Sandvøk. Ja. Og det er nok så, og ta var man altså, faktisk fem år gammel da man kunne funnet, og ta var finnes ikke alt det som, det er mentene som vær her, og, altså ois. Ja. Og jeg får som sagt skipsta i 1913 og 14 år gammel. Heim og veteren? Heim og veteren, ja. Annars var jeg, ja, heim og veteren. Tiden er så oppvaksen og i funnet ikke? Og i funnet ikke, ja. Ja, men takk for det samrådet. Til å ikke takke videre, kjolder.